Ja, da vi klare dere til å dra fra Newtime gjestgiveri. Vi har hatt et fantastisk opphold her sånn nå, en nylig kveld, og vi klare for den som de fleste gruer seg for, monsteretappen over tre fjell. Vi skal rundt Lifjell, og her blir det mye bakker. Det blir myr, folk blir våte, men jeg kan nesten ikke vente til å komme i gang, så følg med på turen da! Det er sjekking av utstyr før avgang. Det skrus, og det pumpes. Jeg hører det er lett nervøs prat bak her, Steinar, ja, ja. Før første stigningen. Jeg tror det er mange som er litt smånervøs på dagens etappe. Og jeg tror ikke det er så veldig mye fryktig, for vi skal kose oss hele veien. Det er motto, dyrt og nytt. Vi skal kose oss. Og det gjør vi. Ja, det gjør vi. Vet du hva, nå er vi faktisk i Mandal. Dette er Mandal kapell. Har vi kommet til Sørlandet, eller er det jeg som har blitt en tulledusk her? Hvor ender står på Mandal i skiltet her? Ja, det er mulig, det er noe kluss her. Ja. Men uansett, vi er i Mandal! Ja. Nå ser det ut som en million, Erik. Nei, 1200-1300 watt. Nei, det er ikke bra. Tål ikke dette greiene her, nei. Boka mi en gang, da. Ja, det var flott. Hvor er vi nå, Stan? Nå er vi i Seljord. Seljord? Seljord. Veldig fint område vi i nå, og nå skal vi opp Grunningsdalen på vei over Slåkå. Det blir utrolig spennende. Vi gleder oss alle sammen. Ja. Det er noe som ingen har sett før. Nei, hvem er sponsor over oss her? Nei, altså det er jo da energihuset. Ja. De er helt råe. De stiller med bil. Og vi har jo også en mann i bilen. Ja, ja. Og vi må takke Bjørnar. For å... at han på en måte frakter alt gods. Gir oss snacks underveis. Veldig, veldig bra mann. Øystein, ja. Det der var fryktelig uvennlig. Ja. Herregud! Dette her er en veldig overraskelse. Jeg må få lov å takke turistsjefen i Seljord, Asbjørn Storhusten, som gjorde dette her, for det her var ikke, jeg var ikke forberedt på at det skulle skje. Så tusen takk, og går vi på brua over, og slipper vi vaninga, gutter. Fytti kanon. Hei, hei. Det er neste år, de er ferdige med neste år, tror jeg. Ja. Ha
det det? Ja, det det. Ser her ikke Borges fjell og dalare? Huksar du ikke der de vunge sto? Høyre du hvor fint de jentun talar? Lurer litt på hvor vi nå. Et eller annet sted. Vi dyr på Telemark. Nå det I hvert fall lunsj. Det synes jeg frem til. Holder 100 meter igjen, og siste stigning på. Ja, det var gode nyheter, Erik. Håper det flatter litt ut, for dette var en bratt bakke. Ja, det var seg. Ja, nå det stigning igjen, ser jeg. Ja. Men nå det sti. Nå det sti, Erik. Nå vi kommet på toppingen. Nå står vi oppe ved foten av Himingfjell på over 1000 meter. Nå skal vi over mot Gavlesjå på vei ned mot Ormotdalen. Vi litt spente alle sammen, vi ikke helt sikre på hvordan stien Men en ting vi sikre på, vi skal fram til Breiva, vi skal spise burgere og drikke øl til kvelden, og vi skal kose oss alle sammen. Det vi sikre på. Helt fantastisk. Det var en flott tur. Mye bading. Men vi har fortjent en øl og litt spekmann nå. Fortjente, vi må begynne med en nygrestol. IPA. Nei. Vi skal se nygrestolen I morgen. Ikke sant. Men ikke oppatte heldigvis, men ned til veien. Jeg må prøve. Har du prøvd?